Ja, nå er vi utrolig spente. Nå har vi jobbet og slitt målretta i flere dager. Vi har fått hjelp av lederteamet til Meny. Fått tak i noe av det beste vi kan ha av lederteam, så jeg er veldig stolt av det. Og de har virkelig stått på, som jeg virkelig sier. Uten de så hadde vi ikke stått her i dag. Det er veldig viktig å være i butikken, være til stede og se kundene. Er vi klare til å åpne? Hei! Denne ferskvarelinjen vi har her, den er jo helt superfresh. Jeg er positivt overrasket. Gleder meg til fortsettelsen. Fantastisk plass. Her har de litt av alt som kan treffe hver eneste person. Til hverdagsmat, det er til helgekosen, det er til snacks, til lunsj, ikke sant? Så du har alt det du trenger, altså. Her tror jeg det kommer til å bli ganske bra trykk om dagen, altså. Og i området her tror jeg også det bor mange mennesker som har savnet en skikkelig gourmetbutikk.